finne noe positivt med det nye Finn. Men jeg fant ikke noe. Og i bilannonsene blir det sjukt mye scrolling. Sjukt mye scrolling i bilannonsene. Synes oppdateringen er veldig synd. Gamle Finn er mye mer brukervennlig. Datamaskinen enn den nye. Skjønner behovet deres for å få en enkel side. Men synes dere kunne ha behov? Ja, dere burde ha behov. Løsningen med en dataversjon og en mobilversjon. Hvordan kan jeg hoppe til side 27 uten å bla meg gjennom hver eneste side? Den nye siden er lite brukervennlig og svært dårlig. Og svært dårlig oversiktlig. Sjåren er rett og slett rotete. Ja, den er bedriten. Alle vi Finn har lyst til å takke alle dere tusenvis av brukerne som har gitt oss tilbakemeldinger på nye Finn. Det er tilbakemeldinger vi setter pris på, og vi lover at vi skal jobbe med å gjøre Finn litt bedre dag for dag basert på alle de tilbakemeldingene. Tusen takk for det.